det du sier at du og fire venner oppe som på tur, innbrakk beinet. Dere brøter inn på et nedlagt hotell for å søke ly. Og der på hotellet så ble vennen din drept. Sånn har du, eller? Ser mer ut som et fødselsmerke, synes jeg. Hallo? Er det noen der?